Hva venter nå? Snacks. Snacks, og så cardio. Wow! Litt cardio. Men planen er nå å spise den mens du gjør cardio på mølla. Ikke kom her og fortell meg at gutta ikke kan bli tilbake. Egentlig litt dårlig tid. Vi skal møtes til frokost om et kvarter. Så vi bare gønner. Men vi er i kjøben, og vi koser oss. Klokka er rett før 9. Vi har fått seg en økt, en god en som sånn. Og da kan jo ikke dagen bli antet. Antet faktisk. Men bra. All right, ferdig dusja. Jeg skal ikke juge og si at jeg hater håret mitt akkurat nå. For jeg har satt på nye extensions hos Henrik C. i Drammen, Katrine. The best, og selv om jeg hater egentlig liksom å si at jeg har extensions, fordi man vil jo bare liksom, alle skal tro at, oh, it's natural. Ja, så vil jeg heller bare keep it real. Har liksom tynt nordisk hår, og ja, dette bare gjør livet mitt bedre. Har det bedre. Så, ferdig dusja, og this is today's fit. En oversized t-shirt, som er min beste om dagen. Magen vokser som var det, det er koselig. Og ja, jazzbukser. Disse er også a good friend of mine these days. Men ja, jeg er i Kjøben sammen med Adrenalin, både gjengen fra, eller noen fra Drammen, men også Kristiansand. Vi skal jo starte med et gruppetreningskonsept som heter High Rocks, og det er derfor vi er her, for å få kursing i det. Her er det også en konkurranse i morgen lørdag, men jeg, på grunn av påskeferie og planene jeg har med Simon og Sylvester, så reiser jeg hjem i kveld da. Så jeg har planer om å nyte dagen i dag. Nå skal vi ned og spise hotellfrokost, og så skal vi head over to the arena, der hvor kursinga er. Og High Rocks, det er jo opprinnelig et fitness race, et event. Så på samme måte som du liksom melder deg på en Berlin-marathon med venninne, så kan du gjøre det samme med et High Rocks-event. Det er en konkurranse som tilnærmet alle som trener på et treningssenter skal kunne delta i. Og utifra disse konkurransene så har det da sprunget ut en typ treningsform, som er en form for veldig utholdende crossfit-trening. Crossfit har også mye utholdenhet, men det er også mye tungeløft, en RM, mye tekniske øvelser. Det slipper man på en måte unna i High Rocks da. Så for meg, som har ønsket å ta det inn i adrenalin, er dette her en mulighet å tilby en treningsform til folk som er litt mer en vanlig sirkeltrening. Det er på en måte noe atletisk over det. Du kan jobbe for å bli bedre, måle deg i utvalgte øvelser, du kan melde deg på konkurranser, uten at det trenger å være superteknisk vanskelig, være veldig tidkrevende eller noe særlig skaderisiko da. Så her er det også mange som bare er gode, i god form fra før, som kan hevde seg. Så er det alltid noen sånne gitte øvelser som går igjen. Og det skal vi sikkert se mer på i løpet av den videoen her. But first, I'm gonna take my hair down to breakfast and meet the others. Goodbye room, it was short and sweet. Oi, må ikke glemme lærerommen. See ya.
klar for å bli Hyrox-ekspert? Ja. Ja. Nå må du bare kjøre på. Nå kurs om cirka 13 minutter. Ja, jeg er liksom litt stresset nå, men folk chillet. Har vi lov til? Ja. Hva med deg, Elisabeth? Er du klar for å bli Hyrox-ekspert? Jeg skal bare lære meg hva det før som 100 timer. Ja. Som alle andre. Du styrketreningsdamen foreløpig, du. Ja. Ja. And doing it very well. But I have to learn something else, you know? Yes, sometimes you have to. Der vi Bjørn, my gym-mate. Kjemapel, Klor. Alt er brun uten å ta solarium. Ja, men det vel noe self-tanning involved. Nei, det ikke det. Seriøst? Wow. Et gull løter, kan jeg si. Good jeans. Healthy as fuck. Var det det? Alright, I'm back home in Drammen. Så dette en weird angle, men that's all I can work with right now. Det ble noen kjappe timer i Kjøben, men altså jeg har koset meg så mye. Okay. Lært mer om da Hyrox. Nå føler jeg meg enda tryggere på at det et helt riktig konsept for adrenalin Drammen. Og som sa, adrenalin generelt, det en kjede som skal ta over verden. Så gotta start somewhere, og hvor ellers enn i Drammen. Så er det litt moro da, altså jeg var jo veldig inne i CrossFit en god periode. Er jo ikke det nå, nå er jeg liksom into the strength training, hjemmetrening, den bobla der. Kommer nok til å la meg inspirere litt av Hyrox inn i trent, men altså nå er mitt fokus på å trene og styrke og være gravid. På en måte. Men jeg tror nok når jeg skal gjøre comeback mitt, så kommer det til å bli ganske rimelig sterkt på alle plan. Så kan det godt hende at The Hyrox blir en del av det. Neste jentetur med Ella, det blir mest sannsynlig en Hyrox-konkurranse. Anywho, det er så deilig å være på tur igjen med treningsfolk, trene på hotellgym, hotellfrokost, henge med, ja, folk man liksom jobber litt sammen med. Det var veldig fint. Nå venter jeg på Simon, og så hvis du skal hente meg, så er det snart. Påske, altså den burgeren som jeg visste dere, tror jeg filmet litt av den. Den sitter så jækla godt i magen, enda liksom. Spiste den klokka 3, og nå er klokka 8. Ja, ja. Time to go home. Har dere savnet meg, eller? Huggenes. Good morning. Etter at jeg kom hjem i går, så glemte jeg å vlogge. Det var ikke så mye å vlogge, for jeg gikk rett og la meg. Altså, jeg har sovet så tungt i natt. Det er fortsatt en prøvelse å drive og tilpasse ting til den gravide situasjonen. Nå nærmer jeg meg uke nummer 26. Vi nærmer oss tredje trimester. Oh, namas, por favor. Nei, det går ikke. Jeg lærte faktisk her om dagen at nedbrytningstiden for koffein er lengre når man er gravid. Så prøver du å kutte ned på det, eventuelt starte tidligere. Nei, jeg drikker ikke mer enn 2 kopper, altså. Dette er dagens andre. Så på det. Herregud, god påske. Nå skal vi hvert øyeblikk reise på påskefjellet. Og så ved et annet sted midt i der, så skjer det et bytte. Og da skal vi til Kragerø. Da kjenner jeg at jeg er ganske ferdig med vinteren. Jeg er egentlig ferdig med vinteren for å høre, men påsken er fin hvis det er fint vær. Det ser ikke ut som det blir det, men ja, jeg gleder meg. Uansett, skal slappe av koste. Husk å like videoen, og hvis du vil hjemmetrene i påsken, så sjekk ut piasever.no. Du kan teste trent gratis en måned ut hele mars. Og det er et tilbud som jeg egentlig aldri har, fordi jeg er veldig sånn firm believer i at det skal alltid lønne seg å være medlem. Men for å feire at vi er over i app og liksom en litt sånn new beginning, så fikk jeg lov av medlemmen å kjøre et lite tilbud. Så gratis trening i påsken. Det er jo vanskelig å si nei til. Hvis du kjenner at jeg skal kjøre påsken på min måte og kose meg, men etter å påske, frem mot sommeren, så skal jeg ha en plan. Nå
trenger jeg å sette ting i system, så kan sterkere være for deg. Det er for deg som liker å trekke til gymmet, trene på egen hånd. Og nå blir det litt mer tempo, fart og snert. Vi skal bevare styrken vår. Vi skal fortsette å trene for hypertrofi, altså muskelvekst. Men vi skal ha litt mer tempo, eksplosivitet også, for å spend some energy, rett og slett, og reveal den atletiske fysikken. Det blir bra. Jeg gleder meg. God påske!